Jul I Myra, Vidar Sandbeck. Den reddende engel. Det var ved den tida sola snudde. Året gikk mot sin ende, og det var to dager igjen til julekvelden, med hvite sletter og snøtung skog der gamleveien strakte seg fristende mot landhandleriet. Mellom slake åser og travle hus, dit julenissen snart var ventende. Glassrutene blinket lurt, og spurven satt allerede I neket, I det jeg kom traskende med julefri fra småskula og frøken Linn, trippet fram I tunet og ble stående I skåleveien. Det kom en skiløper nedover uthusegga, og det gikk fort, iblant synlig over lysningen og stundom som en skygge I snaret, inntil den fryktløse mannen skar ut av skogbrynet, snublet I en skavl og for hulter til bulter over ende I løsesnøen, iført svartprikkede islender og rød topplue. Og det var far min, I øyeblikket liggende underveis til plassen Myra, med årets juletre. Datt du, far? Undrer jeg, I det han kom stampende. Ja, men det ikke første gangen at jeg mistet fotfeste, lo han og satte grana ved gangveggen.